Kom igjen nå, kom igjen nå. Ja. Ah, ja da, her snakker vi. Så det er ingen tvil om at det videoen her, folkens, kommer til å bli utrolig spennende. Jeg skal i alle fall ikke ta oss og holde deg noe lenge tilbake. Jeg vil bare si at jeg har et mål om å nå 1000 likes på denne videoen her. Husk også å følge meg på Instagram og Snapchat. Len tilbake og kos deg med videoen jeg har mekka akkurat for deg. Når Nordavind drar til La Cortada i Fortnite, så vet du ikke det allerede med at det her kommer til å bli en utrolig, utrolig bra video. Jeg ser i alle fall at det er to andre som drar hit, noe som er supert. Oi. Åh, oh, snakk om bra video. Starter med en legendarisk suppressed. Hva i alle dager er det som har skjedd? Altså, her har vi liksom. Kom igjen. 66, rett i høvet. Sprayet som en idiot, men sånn kan det gå. La meg se noen da. Der vet du, to kills allerede. Ok, let's go. Nå må jeg få siste. Shotgun, deilig. Kapam. Vi er rutta nå, ass. Nå er vi skikkelig rutta. Det er bra å se. Få litt tønner her også. Tar skjoldet. Ting skjer da, folkens. Allerede liksom starten av Fortnite-matchen. Vi har bare kapret oss to fantastiske kills. Noe som er nydelig. Litt annet stash her og der. Enkelt og greit. Mer kista er tilgjengelig for oss. Og ja, selvfølgelig. Dual Freakings Pistols er tilbake. Det er så sjukt. Like sjukt som det står en person oppe på toppen her som har lyst til å prøve å dra opp noe. Ja! Fy flate! 287 meter med en legendarisk suppressed. Det er crazy tilstander som skjer i dag, folkens. La meg få noe bra, trommevirvel! Chuggug! Ja, takk! Det var ikke ille. Vet du hva jeg skal ta oss gjøre, eller? Jeg skal da bytte ut den her med dual pistols, for det eneste vi trenger nå er dual pistols. Det vi trenger å gjøre, ett skudd med hagla, rett over på dual pistols, brrrr! Finene er ned. Ferdig snakk, ass! Åh, shit, ass. Andre verdenskrig bombera. Åh, Gud! Nå må jeg se ut som kommer unna. Jeg vil ikke ha dere der flyet der på nakken, ass. Kan vi hoppe hit noe sånn, og så... Åh! Jeg har vært så cringe hvis jeg har bomma på han der. Flyet er på toppen. Skal vi se om flyet ønsker å følge etter meg. Det er i alle fall veldig spennende. Jeg må inn mot zoen. Og zoen er cirka... Alright, ok. Vi skal i alle fall en litt stykke. Hvem kan ta det da? Fem nå. Kom igjen. Ja! Nei! Åh, jeg drept den ikke! Kom igjen da! What? Kødde du, jeg drept den seriøst ikke? Jeg gir ikke opp heller, vet du. Æsj, det var så hyggende. Hoppet rett og bare hijacket flyene. Skjøyte med shotgunnet rett i høvet. Drept den ikke engang. Men nå, prøv igjen. Kom igjen. Åh, vi er ikke rast nok. Kom igjen nå. Jo, nå er vi. Kom igjen. Jeg vil ha det. Kom igjen nå. Ja. Hvorfor? Åh, ja da! Her snakker vi! Andre kille! Men jeg får fortsatt ikke one-shotet, altså. Rett øve, det er liksom ikke nok til drapen. Der kom den rett tilbake, nei. Det var skummelt. Jeg kjente det var livsfarlig. Ha! Oh, nice! Kom igjen! Herregud, så lattes! Så sjukt morsomt! Her også, det er så sjukt med folk overalt, ass. Det er så sjukt med folk overalt. Altså, herregud! Preach det der, kompis! Fy flate! Ah, herregud, for et skudd! Om det der var et like lucky skudd eller ikke, det er jeg utrolig sikker på, men herregud! Det der var seriøst imponerende. Det er vanskelig å skyte i farten, i alle fall, noe som er beveget med flyet der, ass. Det er seriøst vanskelig, så preach det der, kompis. Så for dem av dere som har skjedd en god del på jobben min, så vet dere at jeg er en person som virkelig ikke gir opp. Jeg har allerede sett folk som har begynt å få tak i seg våpen, noe som er helt greit, det skal jeg jo ta. Tar den her, jeg egentlig liker ikke å være midtpunktet av ringen her, noe som er litt skummelt, derfor skal jeg da komme meg vekk. Åh, han der grappler, er seriøst skummelt, ass. Få tak i den her shotgun med en gang, så jeg bare... Bam,
Uff, traffe nå, vet du. Jeg traffe nå, vet du. Nice. Herlig, da vet jeg at han lav. Eller ikke lav, men da vet jeg at da i alle fall jeg truffet en litt rann ned, så jeg har litt rann å gå på. Her har vi allerede den. Ok, nå er sjansen min, Rett over meg, vet du. Rett over meg. Der da. Åh, oh, det er så dårlig! Ja, men lol! Det står en rett bak deg, kompis! Det er ikke safe for deg, vet du. Ikke se feller, men nå skal han hitover. Jeg vet det. Hello there. Kom igjen nå. Han der er sikkert rask, ass. Han der er sikkert sykt rask. Come on. Kreds da. Kom igjen nå. Han kom litt fortere enn jeg trodde. Hvordan er jeg i livet egentlig, det er jeg veldig usikker på. Men i alle fall er jeg noe i livet, og det er helt greit. Hvorfor spiller han så trash i dag, da? Spiller han bruker å være så sykt mye bedre. Det var noe heftig konsentrasjon, ass. Det var det. Uten tvil, og fikk den nye sniperen som jeg ikke har testet ut før. Altså, det er 8 dager siden siste gang jeg spiller Fortnite-match, folkens. Dette er, eller ikke 8 dager, men 8 dager siden siste jeg har spilt Fortnite sist. Gi meg rockets. Oi, ok, kan ta den her i hvert fall. Og der er det en, oi, det er en drop borti der også. Herlig. Kan vi ta og dra mot dit, eller? Skal vi se med zoen. Vi er godt plantet inn i zoen. Nydelig. Den vil gi litt oppmerksomhet. Noe som er digg. Kom igjen. Samle litt mer treverk her nå. Come on! You can do it, boy! Går det her, eller? Går det her bra? Ja, det var helt elendig å bruke den med vannet. Åh, her skjer den! Åh, jeg kjenner jeg nesten må begynne å felle en tåre. Det har aldri skjedd noe mer nydeligere enn denne der, ass. Eiii! Kabam, boy! Vi tar koden. Enkelt og greit. Åh, bro. Åh. Åh, kødde du det? Nei. Ja, så skal jeg få lov til å komme seg unna han, jeg. Glem det. Greit at du får lov til å komme deg dit. Det skal du ha. Det er helt greit. Med lengre får du ikke til å komme deg, ass. Hei! Der, vet du. Når jeg tenker meg om, så er denne kodlanseren egentlig utrolig feg. Men det sier vi selvfølgelig ikke, det utelukker vi. Det er bare dritig å si. Det nevner vi ikke en gang til. Oi, oh bro. Nei, ikke legg nå. Ikke legg! Det legger jo! Nei, slutt da! 400, kom igjen da! Slutt! Nei! Hvorfor? Jeg vil ikke, jeg er ikke interessert i det her, ass. Jeg står jo der, vet du. Men jeg er død, ja. Hva er det der for noe, helt ærlig? Hva er det her for noe? Vær litt real, da. Fy flate at det virker ikke det connection tar meg på den siste matchen her, altså. Det var så litt, altså. Fy flate, det er ikke kult i det hele tatt. Altså, Jesus Kristus på det hellige korset i Jerusalem. Det var ikke en måte på å legge hvor spennende den videoen her kommer til i alle fall å bli, eller har vært for så vidt, egentlig. Hvis du liker videoen, så gjør jeg en stor tommel opp, så gjør jeg en kommentar i kommentarfeltet, og så gjør jeg en abonner på den videoen sikkert før, og sånn. Ha det bra! I'm promised.